Klokka er rundt 10, 9:15 kanskje. Vi har stått opp og er klare for dagen. I dag så skal vi lage en prøverunde av dåpskaka til Mikkel. For den skal jo jeg lage til dåpen. Så jeg skal lage en i dag også, bare for å se åssen det blir, og om man blir god i det hele tatt. Så mamma kommer en tur. Hun skal være litt sammen med Mikkel og sånn mens jeg og Pia filmer, for dåpskaka skal filmes. Og så kommer Petter hjem i dag. Han har jo vært i militæret nå hele helga. Kommer hjem i kveld, så det blir veldig koselig å se han igjen. Se han igjen. Pluss at jeg tror han gleder seg veldig til å se Mikkel. Så det blir koselig å få hjem han igjen, altså. Guro skal filme TikTok av matpakka til Petter i morgen. Og det er litt matlaging som skal inn her, så da har hun funnet fram alt hun skal bruke. Og så kommer hun her med matboksene. Jeg tror jeg må ha en liten boks til. Ok. Fordi at den her, jeg tar liksom, Du tar hovedgreia oppi der. jeg tar rundstykkene sånn oppi der. Fordi at den skal inn i mikroen, liksom. Ja. Og så Men der kommer spørsmålet, må vi steke rundstykket først? Nei, for du skal jo steke inni ovnen med Med kjøttbollene. kjøttbollene og osten. Ja. Ja. Så jeg tenker at jeg ikke trenger det egentlig. Så må vi oppi her. Ta den, da. Det var bildet. Jeg tror ikke Det ble et meget konsentrert bilde, tror jeg. Det er tid for å lage en ny matpakke til mannen min, Petter. Og nei, han er ikke broren min, for jeg er ikke gift med broren min. Folkens, tenk litt lenger. Men vi skal lage en ny matpakke i hvert fall. Hvem i alle det er som har spurt om du er gift med broren din? Det var én person som spurte. Han spurte om jeg var gift med broren min på den ene videoen. Og så spurte han om jeg var gift med tvillingbroren min. Eller Why? tvillingen min på den andre videoen. Og så ble jeg sånn, jeg skjønner at han, eller jeg skjønner at den personen kanskje vil, jeg vet ikke om den prøver å få meg til å virke dum eller hva det er for noe, men den eneste som virker dum i den sammenhengen, er jo han. Ja, men hvordan skal han få deg til å virke dum ved å spørre noe sånt nå? Det er jo han Nei, som virker dum, da. hvem vet. Men jeg er bare sånn, ja vel. Kos deg. Av krydder så skal jeg bruke oregano, basilikum, paprika, hvitløk, løk, cayenne, salt og pepper. Her står kjøttbollene og godgjør seg i en tomatsaus som Guro har lagd fra bunnen av. Så det blir hva du kaller meatball sam, blir det. Ja. Har ikke vi det på kanalen? Jeg har på følelsen at vi har lagd det i en sånn lunsjvideo om sommeren eller et eller annet. Ja, jeg tror ikke det er så veldig umulig, egentlig. Nei. Jeg tror ikke det er helt likt hvordan vi har lagd den i dag, men nåla. Guro har fått satt meatball sammen inn i, ikke i kjøleskapet, i hva heter det, i stekeovnen, heter det. Ja. Så nå driver hun og setter sammen resten av Den tok jeg jo ikke tida, da, men Tida? på Å ja. de Men vi ser jo det. Ja. Jeg tror du Oi, men massive druer. Så hadde hun noen kjeks som hadde gått ut på dato, så hun tenkte hun skulle få spist opp. Det er jo ikke hun som skal spise akkurat dette her, da, men Petter spiser den opp, men det bryr vi oss ikke om. Jeg òg kan spise den, det er ikke noe problem. Altså, kjeks går jo ikke ut på dato sånn sett, da. Nei, altså, de holder i hvert fall lenge etter holdbarhetsdatoen. Ja. Sånn. Jeg tror faktisk ikke jeg trenger den siste der. Nei. Nei, jeg vet ikke hva du skal ha oppi den, eventuelt. Nei, for det her kan jeg legge bare sånn rett oppå. Ja. Hva ja. Bare drikka kan ligge rett oppå. Legger vi den ned i skuffen igjen. Det er ikke jeg som pleier å gå gjennom hva Petter skal ha med seg til lunsj, men Guro er midt i å forberede lunsjen og noe vi skal filme til en annen, ja, vel, annen matlagingsvideo. Så derfor så blir det jeg, da, som skal vise det fram. Så Petter, dette har ikke jeg lagd til deg til lunsj. Han får med seg meatball-sabbene som Guro lagde. Det lukter fantastisk godt. Så får han med seg en Capri Sun, vannflaska som han fyller opp. En cheese dippers. De her jeg og Guro elska dem når vi var yngre.
Ja, når vi først smakte dem, så fikk man bare tak i dem i Danmark, og så begynte man å få tak i dem i Sverige. Og nå får man vel dem i Norge? Ja, på Kiwi. Så en pose med peanøtter, og nederst her så har han fått med seg denne snackboksen med litt kjeks, ost og druer. Det var den dere så Guro fylle opp i stad. Nå skal jeg se om jeg får lagt det tilbake sånn som det var, og det er jo... Kommer jeg inn, vet du, og så ødelegger hele systemet her. Nei da, gikk så fint så. Vi er midt i en matlagingsvideo som vi skal ha til lunsj i dag når mamma kommer. Hva ble det da? Guro mister... Det her er en oppskrift fra TikTok. Fra, hva kalte vi jo? Nutritional Sarah, er det det du så? Ja. Så vi tester litt kyllingnuggets oppskrifter. Dette er en barbecue-variant. Og jeg er så mye mer krysset på henne enn det jeg liker å være. Vi har testet ut dåpskaka i dag, og takk og lov for at vi har det, fordi at... Vi har funnet ut at marsipanlokket er litt for lite til en sånn vanlig marsipankake, så vi må lage en sånn bord rundt, men det hadde vi ikke nok krem til i dag til at vi kunne gjøre. Det er ikke sikkert han blir helt sånn heller, han må liksom dekke liksom over de rusjene. Og så skal jeg skal skrive Mikkel på, og så skal jeg skrive dåpsdatoen, og så den blomsten skal ikke være der, der skal det heller en figur. Og så må vi være litt sånn, vi må være litt mer forsiktig, for at vi klarte å rive... Eller lage en rift i marsipanen. Men altså, det kommer ikke til å bli noen proff-kakeaktige greier. Det skal det ikke være. Det er jo hjemmelagd av mora. Ja, så jeg tror det her kommer til å gå helt fint. For å si det sånn. Og så tomme flasker. Jeg synes det her tar veldig stor plass på benken. For jeg har jo også i tillegg denne bollen som jeg legger skylte, brukte tåttflasker oppi. Før de skal vaskes. Så jeg har lyst til å flytte alt det her. Over på denne enden av benken, for der står det litt mer sånn jevnt bort i hjørnet. Mamma fikk gått en tur med Mikkel, og jeg og Guro fikk filmet kaka som dere så. Og nå sitter Mikkel og vipper som bare søren i vippstolen sin. Jeg slapper av her litt grann, og Guro driver og designer kjøkken. Du vet, normale ting på en søndag. Ja. Sånn som man bør ordne opp i, kanskje? Nei, men jeg kan skifte bleie på den, ja. Det er ikke noe problem, det. Jeg ligger jo bare her. Design kjøkken, da. Guro designer ikke kjøkken hit, altså. Det er ikke, de skal ikke pusse opp kjøkkenet. Men hun ser på kjøkken til mamma, for vi skal jo på IKEA på tirsdag. For mamma har sånn time for å designe kjøkkenet sitt til det nye huset. Så det blir spennende. Mikkel har lagt seg for kvelden. Klokka er 7:50. Vi venter egentlig på at Petter skal komme hjem. Vi vet ikke når det er, men... Mens vi venter da, så filmer vi ferdig en video vi begynte på i stad, som kommer i september, gjør det ikke det? Jo, jeg tror den kommer neste mandag. Åja, det er allerede neste mandag, ja. Jeg tror det. Da ser det ut, så følger jeg med. Det er jo bra vi får gjort den ferdig nå da, eller filmet den ferdig nå. Mm. Så vi fikk filmet første delen til lunsjen i stad, og så måtte vi bare... De der var geniale, Guro. Jeg husker ikke hvor vi kjøpte dem. Sånne brett som du kan bruke når du skal duppe-dippe i stasj. Da er jeg hjemme, og vi avslutter vloggen sammen i dag før Guro kjører hjem igjen. Mikkel sto opp igjen, han. Han var liksom, hva er dette for noe tull? Sovne så tidlig? Nei, det gikk ikke jeg. Han sov i en time, og så var han våken en time. Ja. Og nå har han sovnet igjen. Ja. Så han våkna, det er morsomt, for han våkna akkurat i det Petter kjørte inn i gården. Ja, det så det var nok bare det at han skulle se faren sin. Han merket at faren kom hjem, og deg hadde han ikke sett for lenge. Eller han hadde ikke sett den for lenge, så det var sånn, jepp, jeg vil se pappaen min. Ja, det var litt morsomt, tenker du. Så da sier vi tusen takk for i dag. Håper tusen takk for at du har vært hos meg hele helgen og hjulpet meg med Mikkel. Nei, bare hyggelig. Jeg er ikke storkos meg når jeg får hjelpe til med Mikkel, jeg, så... Det er ikke noe problem. Det er ikke siste gangen. Det er ikke det. Peter har nå bare begynt å kalle meg The Nanny. Ja. Så, that's me. Ja. Jeg hadde tenkt å synge den sangen, men så husker jeg ikke hvordan den gikk. Nei, ikke heller. Nei, jeg tror ikke det var That's me. Nei. Nei, jeg husker ikke hvordan den sangen gikk. Vi har jo også fått filmet det vi skulle da. Ja da, vi har fått filmet to videoer i dag. Og to videoer i går.
med kveldsrutiner ja, og morgenrutiner. Det hadde jeg helt glemt. Så nå har jeg litt å redigere, så i morgen tror jeg blir en sånn redigeringsdag. For det er noen, to av de videoene jeg skal ut denne uka her, så jeg må jo redigere det litt. Ja. Ikke litt, jeg må redigere det mye helt. Egentlig. Helt må jeg redigere det. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Ha det.